Vil du bli med meg til London? Det ligger i England. Politiinspektør Scotty fra Scotland Yard i London har nettopp ringt meg fordi ditt beryktede tyvene, Mr. Blue Potato, Mr. Red Potato og Mr. Yellow Potato, har sluppet ut av fengselet enda en gang. Og jeg har lovet å hjelpe Scotty med å fange Mr. Potato-skurkene, så jeg vil veldig gjerne ha hjelp av deg. Er du klar til å spille? Klikk på startknappen, så vi kan få fanget kjeltringene. Jepp! La oss dra til Scotland Yard! Hei, Scotty! Hva skjer? Hello, Josefine, dear. Jeg ringer til deg fordi det aldeles vilt her i London. Det de tre tyvene Mr. Blue Potato, Mr. Red Potato og Mr. Yellow Potato som har sluppet fri. Og jeg helt sikker på at de planlegger å stjele et eller annet. Ok, nå må vi se å komme oss ut på forbryterjakt. Glimrende excellent. Josefine, dear, jeg har satt assistenten min, betjent Bobby, på oppgaven sammen med deg og vennen din. Bobby, det meg. Ikke klå på meg! Jo, det jeg som Bobby. Hva? Yes, vi skal nok få fanget det tyvepakket. Det British Museum. Josefina, det helt forferdelig. Hva i veien? Mr. Potato har vært her, det jeg sikker på. Og han har plukket av alle navneskiltene på kunstverkene våre. Oi, det der var ikke så bra. Nei, jeg aner ikke hvordan jeg skal finne hode og musehale på noe som helst. Åh, jeg ulykkelige museumsmus. Vet du hva? Jeg tror vennen min og jeg kan hjelpe deg. Tror du det? Ja, vi kan selvfølgelig hjelpe deg med å få satt skiltene på plass igjen. Ikke sant? Det utmerket. Jeg skal nok se ifra om skiltene sitter som de skal. Det skal jeg nok klare. Klikk på et av navneskiltene nederst på skjermen, så plasserer vi dem etterpå. It is a show. Ja, det veldig fint det der. It is a boat. Du sannelig flink. Det synes jeg virkelig. It is a fish. It is a watch. Det må jeg sannelig si. Godt gjort. It is a tree. Det må jeg sannelig si. Godt gjort. It is a bus. Det må jeg sannelig si. It is a hat. Ja. Det helt riktig. Det passer. Men, hva det der? Det fremdeles et skilt igjen. Bare prøv å ta en titt på det. Det står noe bakpå det. Det er fra Mr. Potato. Jeg kjenner igjen det der potato... Nei, det trykket der. Scotty hadde altså rett. Nei, jeg vel en stakkars mus. Jeg skal lese hva som står. Knegg, knegg, knegg. Nå har jeg rappet Rosetta-steinen. Dere fanger meg aldri. Hva er Rosetta-steinen? Ja, men Rosetta-steinen er den mest berømte utstillingstingen vår. Den uvurderlig. Vi må tilbake til Scotland Yard med beviset med en gang. Det et viktig spor i saken. Farvel, herr museumsdirektør.
De skal nok få fanget han der, Mr. Potato. Det håper jeg. Yes, det fremragende, Josefine. Nå vi nesten 100% sikre på at det Mr. Blue Potato som skurken. Det Tower Bridge. Dette se der! Mr. Potato har stjålet hele veien gjennom Tower Bridge. Ja, vi må se å få reparert broen igjen. Men kranmannen ikke her. Det nok fordi det tea time. Da må vi se om vi kan fikse broen selv. Aha! Jeg tror kranmannen har lagt igjen en lapp med hvordan delene til broen skal settes sammen. Men det står på Norwegian! Så nå må du hjelpe meg med å lese hva som står på lappen. Supert! Kom, skal vi se om vi kan finne ut hvordan vi kan sette sammen broen. This. This. This month is July. Så den første delen av broen klar. This. This month is This month is May. Bra! Today. Today. It. Is. Today, it is Wednesday. Perfekt! Så flink du Vi fikk satt sammen broen igjen. Den kjempefin, Josefine. Det den. Kjempefin. Jep, og se der. Det ligger et spor i vannet. Det må vi ta med tilbake til inspektør Scotty. Ruff! Det skikkelig bra. Nå har vi taket på Mr. Blue Potato. Godt jobba. Det ta... Hello, Josefine. Godt du kom. Det helt vilt her inne i Tower of London. Hva i veien? Du ser helt nervøs ut, Bobby. Det fordi jeg tror at Mr. Potato har stjålet kronjuvelene, og jeg mener selveste kronjuvelene også. Men hvorfor har du ikke sett etter? Det fordi jeg litt mørkeredd. Vet du hva, Bobby? Jeg tror jeg tør å gå inn, hvis du og vennen min kan hjelpe meg med å finne fram i labyrinten. Tør du virkelig det? Se godt etter om det finnes spor etter Mr. Potato underveis. Pass på at du ikke løper rett inn i fellene. De ganske farlige. Kom, så hører vi med Bobby om han kan finne veien for oss. Bobby, du der? Hello, Josefine. I can't hear you. Hello. Go to the left. Ai, jeg klarer ikke å høre ordentlig hva det Bobby sier. Kan du ikke styre meg i riktig retning? Nå jeg kommet til enda en T-kryss. Hvor skal jeg gå, Bobby? Go to the right.
Jeg tror jammen vi på rett vei. Det er temmelig mørkt her inne. Hvilken vei skal jeg gå nå, Bobby? Go to the left. Vi må se å få fanget han der, Mr. Potato. Vi kan jo ikke ha noe av at han løper rundt og stjeler alt mulig, eller hva? Go to the right. Nå blir jeg i tvil. Jeg vet ikke helt. Kan ikke du styre meg i den retningen du tror er riktig? Go to the left. Hjelper du meg med å finne riktig vei? Go to the right. Du jammen flink til å finne frem, synes jeg. Go to the left. Hjelper du meg med å finne riktig vei? Go to the left. Go to the right. To the left. Sånn, jeg fremme ved kronjuvelrommet. Og se, der ravnen. Men ravnen, hva det som har skjedd? Nå skal du høre her, Josefine. Jeg skal fortelle deg hva som skjedde. Han der Mr. Potato kom bare helt plutselig inn her, og så fikk jeg bare et klask rett her, og så like plutselig så var de der kronjuvelene. De var bare borte vekk. For et kaos! Da hadde altså Scotty rett i mistanken sin. Men han etterlot seg denne hersens lappen. Det er nok ikke noen vanlig handleliste heller. Nei, det er det ikke. Jeg tror nemlig at det er et spor. Godt gjort, Ravn. Jeg tar med meg sporet ned på Scotland Yard i en fart. Ok, så sier vi det sånn, Josefine. Vi ses! Yes! Han er jammen frekk, han der, Mr. Blue Potato. Men det var bra vi fikk tak i lappen med sporet på. Det er Big. Dette er vanskelighetsgrad 2. Dette er vanskelighetsgrad. Her er Big Ben. Det er verdens mest berømte klokke. Og se! Scotty hadde rett. Viseren er vekk. Men hvordan finner vi ut om det er Mr. Potato som har stjålet dem? God dag, Josefine. Nå skal du høre her. Jeg skulle bare ned til frisøren og få klippet vingene mine. Og så mens jeg kom gående forbi, ikke sant? Da så jeg han der Mr. Potato der. Og jeg er sikker på at han stjal de der viserne. Du! Hvorfor står de der politibetjentene midt på urskiven? Hei, Ravn! Det er alene Bobby og akrobat-bobbyene. De forsøker å finne ut når urviserne ble stjålet. Men kanskje du kan huske når du så Mr. Potato? Jo, ja, jeg er ikke helt sikker, men la meg tenke meg om litt. Jeg tror jeg mener at jeg så ham 5 o'clock. Ja, jeg mener definitivt at det var der jeg så ham, tror jeg. Kanskje kan det hjelpe på hukommelsen din? Hvis alene Bobby og akrobat-bobbyene leker urviserne? Ja, det var jo en morsom idé. Sånn, prøv om du kan finne riktig klokkeslett. Jeg tror jeg mener at jeg så ham 5 o'clock. Du fikk stilt inn viserne riktig, men det hørtes ikke helt ut som tiden er riktig innstilt. Er du sikker på at det var rett klokkeslett, Ravn? Nei. Når jeg tenker etter, var det kanskje ikke helt riktig. Det så i hvert fall litt annerledes ut. Jeg må tenke meg litt om... Muligens så jeg ham da klokken var 8 o'clock. Hvis det altså var på det tidspunktet, prøv å flytte litt på politiviserne. Da tror jeg at jeg kan huske det. Jepp, nå er klokken stilt riktig. Men lyden var litt merkelig.
Er du sikker på at det var riktig dette her, Ann? Nei, nå når du sier det, så ser det ikke helt sånn ut som jeg husker det. Jeg må ha litt mer tid til å tenke. Det er ikke lett, altså. Jeg skulle akkurat gå til frisøren og alt mulig. Jeg mener det var 12 o'clock at jeg så Mr. Potato. Men jeg tror altså ikke at jeg er helt sikker. Ravn da, nå må du forsøke å huske det riktige tidspunktet, din tullekopp. Jeg mener det var 12 o'clock at jeg så Mr. Potato. Det høres helt riktig ut. Ja, det var akkurat sånn klokken så ut da han, Mr. Potato, kom og rappet de der urviserne. Supert! Nå er vi i alle fall sikre på gjerningstidspunktet. Heisan, se der. Det der kan være et spor. Det er Mr. Potato som har skrevet med potettrykk. Vi må ta det med tilbake til inspektør Scotty. Takk for hjelpen, Ravn. Nei, det var da så lite. Skulle det være noe en annen gang, så... Men da tusler jeg tilbake til Towerie. Goodbye. Interessant. Sporet her forteller meg at det helt sikkert er Mr. Blue Potato vi har med å gjøre. Det er Tower-labyrinten. Det er Big Ben. Lett. Her er Big Ben. Det er verden. Scotty. Vanskelighetsgruppe. No, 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 no. Det er jo ikke mulig å finne hodet og stjert på hva disse duene sier. Hei, Bobby. Hva holder du på med? Jeg holder på å finne ut hvordan det kunne skje. Hvordan hva kunne skje? At Mr. Potato kunne stjele statuen av selveste Lord Nelson. Her midt på Trafalgar Square. Det er jo umulig. Ja, men er det ingen som så at statuen ble stjålet? Jo, duene har sett det. Men de klarer ikke huske så mye om gangen. Så, hvis du kunne hjelpe meg med å forstå hva duene sier, vil jeg bli veldig glad. Ja, det kan du tro. Vi skal plassere duer så setningen gir mening. Er du klar? Ok, da begynner vi. Fint! Da skal jeg prøve å lese det jeg har funnet ut av så langt. Mr. Potato looked. Plasser duen på et fugleskitt, så ordet den sier passer med setningen. Glad. Over. London. Glad. Mr. Potato looked. Glad. Vi skal plassere duene på riktig plass, slik at... One. Plasser duen på et fugleskitt, så ordet den sier passer med... Germany. Sprinting. One. When Mr. Potato left, he was... Sprinting. Vi skal plassere duene på riktig plass, slik at setningen blir korrekt. Plasser duen på et Hat. Where? March. Mr. Potato lost his Hat. Sånn ja, nå har vi funnet alle tre setningene. Ja, nå gir det mening. Og se der, der er det jo en lapp. Det er en beskjed fra Mr. Potato, den skurken. Kom, Bobby, vi må ta det med tilbake til inspektør Scotty. Ja, takk for hjelpen, duer. Se der! Nå har vi funnet 5 spor, og alle sammen peker mot at det er Mr. Blue Potato som er tyven. Yes, Josefine dear, vi har bevismaterialet på plass. Men det mangler en viktig ting for å kunne arrestere den sjofle banditten. Hva er det vi mangler, Scotty? Vi aner ikke hvor Mr. Blue Potato befinner seg, Josefine, dear. Sjef? Ja, Bobby.
Kan vi ikke bare dra ut til et av de stedene der Mr. Blue Potato har stjålet ting? På politiskolen har jeg lært at tyvepakk nesten alltid vender tilbake til oss dere. Fremragende idé, Bobby. Excellent. Men hvor skal vi dra? London er jo kjempestor. Hello, det er Scotty. Dere fanger meg aldri. Han la på å røre den tyvaktige slingelen. Jeg tror jeg vet hvor Mr. Potato befinner seg. Haha, fanget, min slingel! Kjempeflott! Vi fikk ham! Nå er Mr. Blue Potato bak murene!